Ja, tusen takk, Dagrun. Nå har ikke jeg helt fulgt med på brille, men jeg har fått noen tekstmeldinger om hvilken dyr jeg blir sammenlignet med der. Jeg veldig glad for at ikke du, Dagrun, nevnte det. For å si sånn, jeg vet ikke hva en puddel er jeg. Så. Men, kjære landstyret, det var utrolig inspirerende å være sammen. Og vi går nå en utrolig spennende tid i møte. Og vi ser mot september 2013. Og vi vet at for hver dag som går, så blir både oppmerksomheten og opplevelsen av KrF som et viktig parti større og større og større for hver dag som går mot 2013. Hva så med den rødgrønne regjeringen? Ja, jeg la merke til hva Arild Pedersen, som professor ved Universitetet i Oslo, sa. Han sa følgende om Jens Stoltenberg. I første statsministerperiode vil han følge New Labour og modernisere det offentlige. Men så skjønner han at dette ikke er mulig et parti der Jan Davidsen har en hand på rattet. Etter det kan ideologien hans uttrykkes i grostil, stø kurs, med seks ord, stein på stein, dag for dag. Og stø kurs kan jo være veldig bra. Hvis det snakker om økonomisk politikk, hvis det snakker om næringspolitikk eller på hjemmebane. Problemet er når det har stø kurs på feil område. Da er det ikke bra. Og vi opplever jo at regjeringen har stø kurs mot et sorteringssamfunn. De har stø kurs for å ta samvittighetsfriheten bort fra legene våre. Og de har stø kurs for å få asylbarna bort. Hvis jeg kan oppsummere den rødgrønne tonen nå, så er det at systemene er viktigere å bevare enn å sikre enkeltmennesket. Derfor trenger vi en ny kurs, og KrF, vi vil ha et samfunn med plass til alle. Jeg har nå ledet 22. juli-komiteen på Stortinget. Det har jeg avsluttet. Jeg skal også gifte meg 23. juni. Så jeg sier at jeg har avsluttet 22. juli-komiteen, og jeg begynner nå med 23. juni-komiteen. Problemet er at den siste komiteen har jeg veldig lite jeg skal ha sagt. Til gjengjeld så har jeg lagt sterke føringer i 22. juli-komiteen. Og vi har altså kommet med 14 tiltak for å gjøre Norge tryggere. Og det har altså en samstemt komité gjort. Alle de politiske partiene på Stortinget har stått sammen om disse 14 tiltakene for å gjøre Norge tryggere. Vi ønsker å videreutvikle og forsterke med en overordnet plan for å forebygge mot terrorangrep i Norge. Og vi ønsker at den planen skal komme til Stortinget og bli godkjent der og viderearbeide i Stortinget. Så har vi sagt at vi ønsker et tettere samarbeid mellom politi og forsvar. Vi vet altså at 22. juli så ble den første anmodningen om å få bistand fra forsvaret, den kom først klokka 18.44, det vil si over 2,5 timer etter terrorangrepet, og den offisielle beskjeden fra forsvaret kom først 19.04. Vi vet også at det tok 28 timer før mannskap var ute og sikret utsatte terrorobjekt. Og jeg tror det er veldig tydelig både i forsvaret og politiet at vi er nødt til å få til et bedre samarbeid. Vi sier også at vi ønsker å styrke helikopterberedskapen, og at det haster nå. Det må vi få allerede i revidert nasjonalbudsjett. Og vi sier at den helikopterberedskapen som forsvaret har på Rygge, den må vi få permanent, og den må bli bedre. Et av de spørsmålene vi har stilt oss er, hva om denne hendelsen hadde skjedd et sted som var lengre vekk fra Oslo? Hva om dette hadde skjedd i Mandal? Den type spørsmål er det viktig at vi ser på. Så må jeg også si, når vi har sett evalueringer, både fra politiet selv og fra PST,
så ser vi at de grepene komiteen har tatt, de har vært veldig viktige og helt nødvendige. Men skuddsalvene som ble avfyrte på Utøya, fortalte oss at ondskapens akse ikke en plass langt borte, men inne i menneskesinnet. Det som skjedde, har skjedd før, og det kan dessverre også skje igjen. Men det vårt oppdrag å hindre at det skjer. Derfor det viktig med beredskap, men det også viktig med verdiformidling. Det vår viktigste erfaring og leksa i etterkant av 22. juli. Og kjære landstyre, denne veka så kom det en rapport fra Antirasistisk Senter. Og den fortalte om hva som skjedde i timene etter terrorangrepet på regjeringskvartalet. Og det veldig sterk kost, det innledningen til den rapporten sier, og jeg har lyst til å lese det til dere. Det har versert mange historier om hva som skjedde i perioden mellom eksplosjonen i regjeringskvartalet 22. juli, og frem til det ble klart at det var en hvit nordmann som løste skudd på Utøya. Mange medier rapporterte i tiden etter 22. juli om overfall og trakassering av innvandrere og muslimer etter eksplosjonen. Vi på Antirasistisk Senter ble direkte berørt av dette da to unge gutter med pakistansk bakgrunn ringte på døra vår i Storgata 25 kort tid etter eksplosjonen. De ba om å få sitte trygt hos oss til de følte seg tryggere. Noen ungdommer med innvandrerbakgrunn som brukte lydstudioet vårt gikk ut på gata etter eksplosjonen, men kom fort inn igjen etter å ha sett tilløp til en slåsskamp i Storgata og fått tilrop som «Dra hjem dit dere kom fra». Jeg synes denne rapporten gir signal om behovet for mer enn tryggingstiltak og beredskap, men også formidling og verdiformidling. Og derfor så vil jeg påpeke at når den samlet stortingskomitee som har pekt på beredskap og tryggingstiltak, så er det også en samlet komité som peker både på familien, betydningen av familien, og ikke minst det frivillige arbeidet. Det å ha et frivillig arbeid der vi kan inkludere alle sammen. Og jeg har sagt til dere tidligere, fotballtreneren min hjemme på Bømlo, han var jo ikke fotballtrener fordi han så noen ny Ole Gunnar Solskjær komme inn porten på Rubbestadnes stadion da jeg gjorde det i 1980. Men han gjorde det fordi at han ønskte at de som vokste opp her skulle ha gode, frivillige aktiviteter, der alle ble inkludert, der alle fikk lov til å kjenne seg hjemme. Den type aktiviteter, den type arbeid, det blir viktigere. Og jeg vil si, denne tverrpolitiske satsingen på familie og frivillighet, som vi har fått til nettopp i denne komiteinnstillingen der, jeg ser frem til både oppfølgingen av det og å gå i dialog med stortingsflertallet om innholdet på dette området. Kjære landstyre, i går så fikk vi tre nye statsråder. Og jeg veldig glad for at vi nå har fått en egen miljøvernminister på full tid og en egen utviklingsminister på full tid. Så skal jeg ikke si så mye om personkabalen i SV. Det greide jeg utmerket godt selv. Men det utrolig viktig. Og det har vært en viktig sak for KrF til fra regjeringen valgte å på en måte føre de to største utfordringene i verden. Klima, miljø og fattigdomsbekjempelse. Til å legge det på en statsråd. Fra den dagen regjeringen gjorde det, så har vi sagt verdens to største utfordringer fortjener
at det to personer i regjeringen som har fullstendig fokus på hvert av de viktige områdene. Derfor så vil jeg si en takk til regjeringen at de nå har hørt på KrF, og at de har sett at KrF har hatt rett i så måte. Så forlater Erik Solheim regjeringsskuta. Og jeg har lyst å gi honnør til Erik Solheim. Jeg vil faktisk gå så langt som å si at han har gjort en formidabel jobb i det internasjonale klimaarbeidet. Og det tror jeg også han vil bli husket for. Og lovet som naturmangfoldsloven og markeloven er solide merkesteiner etter Solheim. Så vil det også være slik at regjeringen har mislykkes i det nasjonale klimaarbeidet. Så jeg har nå tre utfordringer og tre forventninger til hver av de nye ministrene. Og jeg begynner med Bård Vegar Solhjell, som er ny miljøvernminister. Og min første utfordring til Solhjell er: klimameldingen er jobb nummer en. Fra Bård Vegar Solhjell står opp og til han går og legger seg, så bør han tenke på klimameldingen til den på plass. Og jeg tror han vil ha en utfordring som ganske stor. Det tre personer. Det Jens Stoltenberg, Sigbjørn Johnsen og Ola Borten Moe. I det triangelet der, jeg skal ikke bruke ordet trekant, der tror jeg han vil møte utfordring. Derfor så må han tydelig fokus på det fra dag nummer en. Det andre at jeg ber om at Bård Vegar Solhjell blir både klima- og miljøminister. Klima den største utfordringen. Og vi setter i disse dager varmerekorder. Jeg skal ikke si at det vi vet at klimaet vårt i endring, og vi aner ikke helt konsekvensene av det. Vet dere hva forskjell på temperaturen, gjennomsnittstemperaturen mellom Harstad og Bergen? Kjell? Nei, det ikke Hedmark fylke her. Gjennomsnittstemperaturen mellom Harstad og Bergen 1,8 grader. Det vil jo da si at Harstad kan forvente seg Bergen sitt klima. Og det unner jo vi ikke vår verste fiende engang. Vi kan ikke nødvendigvis slå fram den konklusjonen, men det dramatisk. Det veldig dramatisk. Den siste forventningen til Bård Vegar Solhjell, den enklaste, det en sykkeltur med meg. Hva mener jeg med det? Jo, det jeg mener det at når du blir miljøvernminister i Norge, så får du ikke bare ansvar for miljø og klima. Du får også ansvar for det som går på planlegging inni vår store byer. Og litt senere i talen så kom jeg inn på utfordringen der. Og vi nødt til å legge til rette for mer sykling. Vi nødt til å tenke nytt for å få på plass med den befolkningsutviklingen vi har i Norge. Så går jeg til Heikki Holmås, som i går ble beskrevet som den energiske. Og mitt budskap til Heikki Holmås det at kamp for rettferdighet jobb nummer en. 1 milliard mennesker lever for mindre enn $1 hver dag. Og i Norge så har KrF vært en garantist for at vår nestekjærlighet den stopper ikke ved svenske grenser. Vi har løftet bistand, utviklingsbudsjettet, om vi har suttet i regjering, om vi har suttet i opposisjon og har kunnet påvirke budsjettet. Samme hva vi har gjort, så har vi sagt at kamp for rettferdighet for de aller svakeste kamp nummer en. Og jeg utfordrer Heikki Holmås til å gjøre det samme som KrF.
Det andra utfordringen till Heikki Holmås, det är att han må huska på det civile samfunnet. For mens Hilde Frafjord Johnson satt som utviklingsminister, så hadde vi en formidabel øke i budsjettene. Det har vi også hatt under Erik Solheim. Men forskjellen har vært at han har satsa mer på den statlige bistanden, mens Hilde Frafjord Johnson, hun så også den internasjonale bistanden gjennom FN. Men hun så også at hvis vi knytter bistandssatsing opp mot ideelt arbeid, så får vi enda mer igjen for de kronene vi setter inn i bistands- og utviklingsarbeidet. Og så, ikke minst til slutt, så er vi nødt til å øke handel med de fattige landene. Det er de tre tydelige utfordringene til Heikki Holmås. Så har Inga Marte Torkelsen inntatt barnedepartementet, barne- og likestillingsdepartementet. Og i disse dager så er det ikke tvil om at utfordringen nummer en, det er å skaffe alle barn et trygt hjem. Og jeg har lyst til å si og gi også honnør til Audun Lysbakken på ett område. Og det har vært måten han har prioritert barnevernet på og startet et opptrappingsarbeid. Men det arbeidet er ikke sluttført, og det arbeidet må fullføres i samme tempo, og KrF kommer til å følge det. Så er det et område denne regjeringen fullstendig har abdisert på. Og min utfordring til Torkelsen, det er også å bli en familieminister. Det er jo synd at den siste familieministeren vi har hatt i denne sitter i denne sal, det var Laila Dåvøy. Og etter den tid så har de altså hatt fem barne- og likestillingsministre, men ingen familieministre. Det finnes så mange områder, og en av utfordringene for familien i dag, det er å få mer tid. Gi familien tid og pusterom. Og Torkelsen kan vite at hun kommer til å få mange gode forslag fra KrF på nettopp dette området fram mot valget i 2013. Den tredje og siste utfordringen, det er å si nei til handel med barn. Sett tydelig fot ned mot surrogati. Jeg tror det er en debatt som kommer sterkere og sterkere også i Norge. Og KrF har et tydelig verdibasert standpunkt, og vi sier et tydelig nei til surrogati. Ja, kjære landsstyre, det var tre tydelige utfordringer til tre nye ministre. Tre nye ministre som må få avløsning ved valget i 2013. For KrF ønsker en ny regjering ved valget i 2013. Og derfor så har vi lagt en god prosess om samarbeid i eller om på hvilken måte vi skal samarbeide. Og jeg synes den prosessen går veldig bra. Og jeg synes også de debattene vi har hatt på landsstyret i så måte har trekt i riktig retning. Og vi er på sporet. Og jeg tror når vi lander dette til høsten, så er det et samlet parti som står bak de løsningene som vi har. Men det vi vet etter denne helgen her, er at den rød-grønne regjeringen kommer til å sitte frem til valget. De har hatt sine store utfordringer. Den siste måneden med Lysbakken-show i alle kanaler, der har Arbeiderpartiet hatt alle muligheter å sende SV på gangen og ut av regjeringen. Arbeiderpartiet har valgt å ikke gjøre det.
Senterpartiet hadde sykehussaken, som de sa var deres Lofoten. De tapte som det suste, og de ble sittende. Og SV har gitt sine tydelige føringer denne helgen og sagt, de blir sittende til valget i 2013. Jeg har likevel ikke tenkt å forandre på vår prosess. Den går sånn som vi har tenkt hele veien, med en konklusjon tidlig høsten 2012. Så har jeg også lyst til å si, Dagfinn har levert en frimodig ytring om endringer i det politiske landskapet, og refleksjoner om hva nye skinnelinjer skal og kan få si for spørsmål om fremtidig samarbeid. Jeg har registrert ulike reaksjoner, som forventet. I den fasen vi er nå, vil ikke jeg kommentere enkeltelement eller fortolke konklusjoner. Men jeg har lyst til å gi Dagfinn honnør for en skarp, saklig analyse og mot til å sette ord på kloke kommentatorer som det kloke kommentatorer har sett lenge. Det er svært få som kan stille med et så solid erfaringsgrunnlag for edruelig politisk analyse over tid. Derfor lytter jeg. Det er ikke tvil om at det farvannet som vi segler i, det endrer seg til stadighet og raskt. Den som ikke erkjenner det, følger ikke med i timen. Og jeg vil også si, det er et tydelig budskap også til partier på ikke-sosialistisk side om at verdispørsmål, det er viktig for KrF, og det vil være viktig for oss i den prosessen. Så sånn sett så håper jeg at mange i Høyre har lagt merke til det engasjementet det er i KrF for nettopp verdispørsmål. Så skal ikke jeg si så mye om, mer om dette, men jeg har lyst til å si en ting. Flertalsregjering var mantraet til Stoltenberg. Det skulle gi ro og orden. Ja, det er litt av en ro og orden i den klassen til Stoltenberg. Det vi ser, og som vi skal legge merke til som et sentrumsparti, er at en flertalsregjering er med på å gi styrke til ytterfløyene, mens en mindretalsregjering som viser fleksibilitet og har en god dialog med Stortinget, gir større innflytelse til sentrum. Det kan vi også ta med oss når vi nå går inn i samarbeidsdiskusjons siste fase i KrF. Kjære landstyre, det var ett dikt som vi fant mye trøst i når vi i etterkant av 22. juli. Det var til ungdommen av Nordahl Grieg. Her er ditt vern mot vold. Her er ditt sverd. Troen på livet vårt. Menneskets verd. Da synker våpnene maktesløs ned. Skaper vi menneskeverd, skaper vi fred. I det diktet står menneskeverd helt sentralt. Akkurat som menneskeverd står som det mest sentrale i vår kristendemokratiske ideologi. KrF er et kristendemokratisk sentrumsparti. Men hva innebærer da egentlig det? La meg starte med det viktigste i enhver politisk ideologi, nemlig synet på mennesket. Det kristne menneskesynet har som utgangspunkt at enskildmennesket er uendelig verdifullt, samtidig som en er skapt til fellesskap med hverandre.
Altså en tenkemåte der en både ser enkeltmenneske og fellesskapet. Og det er noe av det unike med den kristendemokratiske ideologien. Vi ser både enkeltmenneske og fellesskapet. Det er faktisk en motsetning det til liberalismen. Der fellesskapet har ingen egen verdi. Og motsetningen til liberalismen, det er de kaller de kollektivistiske tankemåtene og ideologiene. Kommunismen. Og i den tenkemåten er jo fellesskapet det egentlige. Om det klasse eller stat, og individet får først verdi som en del av fellesskapet. Begge tankemåter står i motsetning til den kristendemokratiske, som evner å se både enkeltindividet og fellesskapet. Kristendemokratiet, det vokste fram og fikk en sterk posisjon i Europa, nettopp som en reaksjon mot nazisme og fascisme, og stod i en klar motsetning til kommunismen. Men det er samtidig god grunn til å rette kritisk søkelys mot liberalistisk tenkemåte og praksis. Og det siste synes de ikke alltid med like klare øve. Menneskesynet vil være en viktig premiss for hva politisk samarbeidskonstellasjoner et kristendemokratisk parti kan inngå i. Og for det første så har jeg lyst til å si, jeg opplever ikke at Arbeiderpartiet har en kollektivistisk menneskesyn. Faktisk så ligger sosialdemokratisk ideologi nærmere kristendemokratiet i denne sammenhengen, når en vektlegger både individ og fellesskap. Og hvis en da ser mot Fremskrittspartiet, nå er det litt vanskelig å oppdage ideologien til Fremskrittspartiet. Men hvis vi da legger til at de har en ideologisk forankring mot det liberalistiske, så ligger nok det fjernere fra en kristendemokratisk tenkemåte enn det sosialdemokratiet gjør. Så kan ikke vi stoppe den ideologiske tanken med og på det, der må vi gå lenger. For noe av det som også er bærebjelken i det kristendemokratiske tenkemåten, er at vi er både ånd og materie. Vi har materielle behov, men mennesket som åndsvesen er et like fundamentalt vesenstjenetegn på mennesket. Og i den sammenhengen så skiller kristendemokratiet sin tenkemåte seg klart fra det sosialistiske, men også det liberalistiske. Derfor så er kulturelle verdier, samfunnets tradisjoner og kulturarven viktig. Ikke som en museumsgjenstand, men som en formende kraft i vårt moderne samfunn. Så har også likeverdstanken sitt opphav i et kristent menneskesyn. Det betyr nettopp at når vi snakker om likeverd, så snakker ikke vi om likhet, men likeverd. Vi som menneske er forskjellige. Derfor så er, når vi snakker om likeverd, så er ikke like løsninger det samme som likeverd. Nei, faktisk ofte det motsatte. Fordi vi som menneske er forskjellige, vil vi også trenge forskjellige løsninger for å oppleve en reell likeverd. Så sa jeg at fellesskapet er grunnleggende i et kristen menneskesyn.
Og mennesket skapt til fellesskap med hverandre, og avhengig av nettopp det. Og familien det grunnleggende fellesskapet, og har eksistert til alle tider, og i alle kulturer. Derfor så familien det viktigste enheten og den viktigste bærebjelken i vårt samfunn. Når vi da bygger videre fra familien, så det nettopp lokalsamfunn, organisasjoner, de mer større fellesskapene der vi ønsker å løfte opp. Og nettopp det med å da se enkeltmenneske, inn i familien, og deretter ut i det sivile samfunn, det bærebjelken i den kristendemokratiske ideologi. Så oppsummert, kristendemokratiet ser både enkeltmenneske og fellesskapet. Der skiller vi oss ut fra både liberalismen og de kollektivistiske tankesettet. Likeverdstankegangen vår ikke en likhetstankegang, men nettopp der vi skal se enkeltmenneske, så det ulike løsninger vi peker på. Og når vi skal se enkeltmenneske, så det inne i familien og det sivile samfunn vi ønsker å løfte det menneskesynet opp i. Hvorfor vår ideologi da? Nå har jeg hatt en ideologiforelesning på 8 minutter. Nå skal jeg konkretisere dette i saker som har vært oppe i debatten de siste 2 månedene. Og som regjeringen har sagt at de ønsker å ta standpunkt til. For vi ønsker å se enkeltmennesket i stedet for å forsvare systemene. Og et av de viktigste eksemplene der vår kamp mot sorteringssamfunnet. Og her har jeg lyst til å løfte fram kampen mot at nå vi skal innføre tidlig ultralyd for alle gravide i uke 12. Helsedirektøren har sagt at det finns ingen helsegevinst ved å innføre tidlig ultralyd. Likevel så sier helseministeren at hun ønsker å innføre det. Så vet vi også at hvis vi da ser på tallet, eksempelvis 60 000 gravide kvinner som gjennomfører tidlig ultralyd, så vil tallet være så stort som mellom 3 og 4 000 av de som gjennomfører denne tidlig ultralyden få et galt resultat. Så det altså ikke slik at dette med på å skape en større sikkerhet, sånn som regjeringen sier for kvinnene. Nei, tryggheten og sikkerheten blir altså mindre. Så utfordrer vi helseministeren. Fordi det kom fram informasjon som sier at mange tar abort på bakgrunn av barnets kjønn. Og så utfordrer vi helseministeren. Hva mener helseministeren? Hvis helsepersonell gir informasjon på bakgrunn av blodprøve og på bakgrunn av tidlig ultralyd om barnets kjønn. Ja, da sa helseministeren, det mener hun var fullstendig galt, uakseptabelt. Og hun ville gå så langt som at den helsepersonell som gjør det, bør straffe forfølgast. Mens helsepersonell, som da gir informasjon om andre egenskaper ved barnet, det helt greit, ifølge den samme helseministeren. Hvor det prinsipielle i dette, kjære landsmøte, landstyremøte?
Jeg ser ikke det prinsipielle i helseministerens tenkemåte. Og det vi vet, det at det synet som helseministeren har i denne saken, det har vi sett den borgerlige regjeringen i Danmark har innført dette. Resultatet er blitt et sorteringssamfunn, og der 9 av 10 barn med Downs syndrom i Danmark blir sortert bort. Dette er vår ideologi i praksis. Vi ønsker et samfunn med rom for alle. Da må vi si nei til tidlig ultralyd, kjære landsstyremøte. Samfunnet blir fattigere hvis det blir ensrettet og staten skal stå over oss og si hva vi skal mene. Det sier Kristin Clemet. Tidligere statsråd, nå leder for den liberale tankesmia Civita. Og hva tid var det Kristin Clemet sa dette? Jo, det var som en reaksjon på og en støtte til KrF, som det eneste partiet som sier ja til at leger skal få lov til å ha samvittighetsfrihet og reservere seg mot spørsmål som gjelder liv og død. Og i denne tilfellet så gjelder det da reservere seg mot abortinngrep og si nei til reservasjon for det. Dette har vært en veldig viktig debatt. Jeg har lyst til å si, det er ikke en ny abortdebatt. Dette handler om hva skal flertallets meninger, skal det tres over mindretallet. Og det handler om hva samfunn vi ønsker oss. Og jeg må si, jeg har vært forbauset over at regjeringen har ønsket å legge bort en praksis som har fungert i 30-40 år, som helsedirektoratet har bekreftet, som helsedirektøren har bekreftet. Og det er helt feil. Det statsminister Stoltenberg sa da jeg utfordret han i Stortinget. Hva sa han da? Han sa at fastleger har ikke hatt adgang siden fastlegereformen ble innført i 2001, altså for 10 år siden, og reservere seg mot å henvise en pasient til sykehus, for eksempel for å utføre et abortinngrep. Det er feil. Helsedirektøren bekreftet dette så sent som i 2009. Så det statsministeren sa i spørretimen, det var feil. Det var feil informasjon. Og helseministeren har heldigvis rettet på nettopp dette punktet. Men jeg må også si, når jeg har lest Høyre sitt prinsipprogram, som handler om mangfold, valgfrihet og individets frihet til tanke og samvittighet, så er det for meg komplett umulig å forstå at Høyre ikke støtter KrF i denne saken her. Så er det en stor glede og oppleve at vi har veldig bred støtte fra veldig mange i den saken. Og det slettes ikke KrF-ere, alle sammen. Fordi dette er et prinsipielt standpunkt som handler om hva samfunn vi ønsker oss. Og jeg registrerer også nå at Legeforeningen denne uka satte ned en ego-gruppe om viktige etiske spørsmål. Og jeg har lyst til å si at det er viktig at vi greier å la etikken styre teknologien, og at ikke vi lar teknologien styre etikken. Det er, men jeg er viktig rettesnor for KrF i nettopp den type spørsmålet. Det var 2 eksempel. Jeg skal avslutte med et 3. eksempel. Og da vil jeg dere skal møte en jenta
fra Stavanger. Så synes jeg at det ikke greit lenger å bo på Dalesiden. Jeg synes at det litt skummelt sted å bo. Ja, og jeg har snart bodd opp på Dale. Den statsløse palestinske familien sier de flyktet hit fra krigen i Irak i 2003. De har fått avslag på asylsøknaden i Norge, men Irak vil heller ikke ha dem. Derfor bor de i et slags vakuum på Dale, Norges største asylmottak. Jeg liker egentlig å være i Norge, men det er noe som ikke liker meg. Ja, siden vi får se opphold. Jeg har vært 9 år i Dale, og liksom jeg har ikke fått opphold enda. For noen dager siden så har politiet kommet ned der og tatt venninna mi. Hun skulle på skolen, men så fikk hun ikke gå på skolen. Hun måtte dra tilbake til Tjenia. Og jeg er redd at det ikke er det samme med meg. Kjære landstyre, dette handler ikke om at lovverket skal liberaliseres. Det dette handler om er at vi skal se, at vi skal tenke hva som er barnas beste. Og lovverket er veldig bra på dette området her. Fordi det lovverket sier er at barnas hensyn skal det tas hensyn til. Og så sier lovverket at det kan tas innvandrerregulerende hensyn. Og jeg må si, når regjeringen sier at de vil sende 450 asylbarn hjem, så er det i beste fall feil ordbruk. Dette er barn som har bodd hele sitt liv i Norge. Og jeg mener vi må ta ansvar. Dette er ikke barn eller familier som har gjemt seg. Når de har vært på asylmottak, vi har visst hvor de har vært, og vi må ta ansvar for den politikken vi har ført. Og jeg har lyst til å sitere tidligere justisminister Storberget. Han sa i 2010, 2 til 3 års tid i et barns liv er et hav av tid. Dette er barn som snakker norsk, de har norske venner, og er norske barn på lik linje med andre barn i klassen eller barnehagen. Derfor så har vi løftet opp denne saken. Geir Jørgen Bekkevold har gjort en strålende jobb som vår talsmann i Stortinget. Kjell Magne Bondevik var ute og sa nettopp dette både i Aftenposten og i debatten. Og vi har løftet denne saken som parti både da vi satt i regjering. Og så sent som i 2006-2007 så var det KrF som løftet opp dette perspektivet med Bjørg Tørresdal på Stortinget. Og vi er konsekvent på denne linja. Og jeg er glad for at landstyret har sagt så tydelig hva de mener om denne saken i en av våre uttalelser. Kjære landstyret, denne veka så ble vi også nordmann nummer 5 million. Og det vil si 19. mars så kom nordmann nummer 5 million. Hva tid var det da vi ble 4 millioner? Jo, det var i 1975. Så det har tatt 37 år
Fra vi var 4 millioner til vi 5 millioner. Statistisk sentralbyrå sier at det vil ta 16 år til vi vil være 6 millioner. Altså, det tar 37 år fra å gå fra 4 til 5 millioner. Det vil bare ta 16 år fra å gå fra 5 til 6 millioner. Altså, vi har en betydelig befolkningsøkning i Norge. Så det ett til element her som veldig viktig. Det at vi klumper oss sammen mer og mer i storbyene. Og jeg skal nok rett nok si at når jeg hjemme på Bømlo, så det veldig få som forstår at nettopp det nødvendig å klumpe seg sammen i byene. Så vet vi, denne uka så hadde Dagfinn Høybråten en veldig bra interpellasjon som snakker om jordvernet. Vi ser en del utfordringer med den strukturen som kommer. Og som leder av transportkomiteen på Stortinget så vil jeg si, de planene som finnes for hvordan vi skal organisere kollektivtrafikken og befolkningsutviklingen på transport innen storbyene, de planene som finnes i dag, de holder ikke mål for å løse den fremtidige utfordringen. Derfor så vi nødt til å tenke smart og nytt. Og jeg har valgt å ta opp dette bildet her. Det litt symbolsk. Men det jeg mener at KrF må gjøre, det at vi må stille statlige krav til økt utnyttelsesgrad, slik at kommunene må legge til rette for mer høyhusbebyggelse, særlig rundt sentrale kollektivknutepunkt i byer og tettsteder. Det mener jeg nødvendig. Det ikke denne type tenkningen jeg tenker på da, men sånn at dere forstår at det en viss dramatikk i dette, så tok vi opp bildet likevel. Så må vi få en nasjonal transportplan som nettopp peker på de store utfordringene, og som sikrer skinne- og banesatsinger i de store byene. Og det holder ikke at det bare Oslo og Bergen som har bybaner. Jeg tror vi trenger det i flere av våre storbyer. Så må vi også ta en diskusjon, og vi må få bedre ordninger før om både kjøpesenter, hvordan vi bygger opp strukturen vår innen arealforvaltning, og vi må få til bedre ordninger når det gjelder boligpolitikken vår. Jeg skal ikke si noe mer om dette, men jeg vil faktisk i dag si at det kommer et betydelig og omfattende forslag fra KrF når det gjelder bolig, når det gjelder infrastruktur, når det gjelder helheten i den utfordringen, at vi blir flere og flere, at ikke planarbeidet på dette området godt nok i det norske samfunnet, og det arbeidet kommer vi til å sluttføre, og vi legger det fram i Stortinget i etterkant av påsken. Kjære landstyre, hva slags politikere ønsker vi å ha? Denne helgen har vi fått noen nye statsråder. Og jeg la merke til en artikkel som Tom Hetland, tidligere sjefredaktør i Stavanger Aftenblad, skrev. Han skrev med overskriften «Politikerne reagerer med god grunn på at media gir smått til stort, men det får smake sin egen medisin. Vil vi styres av de feilfrie?» Og så skrev han i denne artikkel: «Jon Lilletun var en av mine favorittpolitikere. KrF-eren fra Voss var så langt fra en glatt politisk broiler som du kan tenke deg. Han representerte noe ekte og uvørent som alt på 1990-tallet
var i ferd med å bli mangelvare blant de folkevalgte, og han gav et viktig bidrag til det som skulle bli KrFs glanstid i norsk politikk. I lys av turbulensen rundt enkelte politikere de siste vekene, og med den nye kostene på plass i regjeringskontoret, kan vi gjerne gi ettertenksomheten også en viss plass og reflektere litt over Tom Hetlands hovedpoeng. Jon var ingen mann for skrivebordet, skrev Eivind Skeie i biografien om han. Det kan så absolutt slå både negativt og positivt ut, avhengig av situasjonen. Jeg glemmer aldri når han introduserte meg på engelsk i Sør-Afrika og gjorde sånn: «She is my advisor!» Vi skal aldri unnlate å stille krav til oss selv, men vi må samtidig passe på oss for å skape det Tom Hetland kaller en kald, ufyselig politikertype uten evne til å identifisere seg med vanlige folk på godt og vondt. Eller overforsiktige politikere som alltid går etter boka og aldri våger å ta dristige, utradisjonelle grep for å løse et samfunnsproblem. Så kjære landstyre, så vil jeg si at ja, vi skal følge opp politikere til de gjør, følge lover og regler. Og vi skal gjøre det på en god måte. Men når det til og med oppleves som en politisk krise at en har overprøvd embetsverket, så blir det noe galt. Og vi skal gjøre vår formelle arbeid både i kontroll- og konstitusjonskomiteen. Men det jeg skal love dere, er at det dere skal oppleve KrF på det aller tydeligste skal være, det skal være på de politiske utfordringene mot den regjeringen som sitter. For jeg opplever en regjering som tenker mer på system enn på enkeltmenneske. Og derfor så vil jeg oppsummere det jeg har sagt nå med 4 hovedoppsummeringer. KrF sier nei til sortering. KrF vil ha et samfunn der vi kan ha samvittighetsfrihet. KrF vil ha et barnevennlig samfunn. Og vi ønsker ikke bare rom for alle, men også en bolig til alle. Og det legger vi fram et helhetlig forslag for i etterkant av påske. Regjeringen, den holder stø kurs mot et trangere samfunn. KrF vil ha et samfunn med plass til alle. Tusen takk.